De pakkene her lå i postkassa. Det er en med P på og en med G på. Det er spennende da. Men det står jo ikke noe, det er ikke noe brev eller inn noen ting. Det er bare ikke som står bak. Oi. Se. Er det en pingvin? Det er en pingvin. Kult. Fashion jewelry. Jeg har ikke peiling på hvem det her kan være fra. La meg åpne min. Men tusen takk til hvem som helst. Hvem som helst. Til den som gant meg. Det må ha vært noen som har vært og lagt den i postkassa, for det var jo ikke noe brev med eller noe sånt. Se, det er en panda! Ah! Ja, vent. Det her var jo fritt med snitt, da. Se, det er pandas! Oi, oi, oi! Tusen takk til den som har gitt oss de her. Den var veldig fin. Men Guru, hvorfor vil du ikke kjøpe deg hatt da? Nei. Det er ikke noe jeg hadde brukt. Det var tullet. Nei, men da kunne du jo begynt å bruke det da. Vi kostet det. Det var 50% av. Det var 125. Du også kan da bruke sånn, vet du. Ja, men jeg har fått kjøpt tue til akkurat den her. Ja, akkurat den. Men du kan... Du er jo veldig veldig hatt. Ja. Ja. Kom da. Se for sånn. Ja, men jeg tror, ja. Det verste er, vet du hva, jeg har egentlig lyst til å prøve, bare for å se hvordan den sitter. Ja, men jeg tenker som så at den sitter helt fint, men jeg vil ikke ha den med kort arm. Ja, den skal jeg prøve. Men bare for å se om han ser så dum ut som jeg innbyr meg. That's the spirit. Men jeg bare, jeg synes sånne stroppløse ting, jeg synes det virker så tungvint å ha på seg. Jeg hadde hele tiden bare gått og dratt opp. Mitt store spørsmål er, hvordan blir det sittende? Det har sånn her. Det er sånn teit. Ah. Det er sånn gummigreier her. Ok. Og så hvis du har sprettpupper som ikke går noe sted, så henger de der av seg selv. Når du er ung og fin med, med sånne sprettpupper, så går det fint. Ta meg opp øvrene. Oi, den var fin den. Ikke støvsugeren? M. Liker ikke helt den der. Nei, men det... Over blubben, som du kaller det. Men hadde du tatt L, så hadde det ikke vært. Men jeg synes det hadde vært hyggelig at det må være deiligere med langarmer. Altså, det eneste som hadde vært med meg sånn. Her, er at hvis du må på do da, så må du kli av det hele greia. Ja, og da må du planlegge. Det er liksom sånn, ikke sant? Ja, det er sant, ja. Men, nei, altså, han var jo fin, det var ikke noe gærent sånn sett. Men jeg tror ikke det er noe jeg kommer til å kjøpe. Ikke hvis ikke du... Den er som er sånn kjempe... ...trang og varmen, og så er det liksom resten av genseren er telt. Den var fin da. Ja, det er det. Jeg likte den. Den var kjempefin, jo. Den var jo ikke sånn kjempesvær heller, selv om den er litt sånn... Nei, men jeg synes den sånn genser som det der synes jeg er litt fint, ja, hvis den er litt store. Ja. Og så er den høy av seg, jeg liker det også. Mhm. Ja, ta med den da. Hva synes du ikke? Jeg synes den var fin. Synes den? Ja, det er.
den satt veldig fint. Ja, den passer kjole, det. Ja. Nei, det er ikke kjole, det er sånn tunikagenser. Ja. Så vis mamma. Åh, som en lummel da. Ja. Au, støtt. Og så, ja, men den var tøff. Jo, den var ja. Veldig fin her. Den er dem jeg vil ha, og så er det ikke. Det er altså de 39. Det er den minste de hadde. Minste? Og jeg blir ikke oppe der, da? Ja, for jeg... Du ser hvor den er. Men har du hatt den på beina? Ja. Du ser jo det at det blir godt så gærlig. Men hvis jeg... Jeg likte de her. Eller de. Hvor kostet den? 3,49. Gærlig? Nei, den er 3,49. Ja. Da er det jo umulig å få med seg denne flere sånne her opp. Tilbud på Pepsi Max. Jeg står og hopper ut i gangen for å se... Rusta har håndkler som heter Pia. I like it. Det var ikke dyrt da. Hjemme fra jobb. Det ble et par timer i dag også, gitt. Men det gjør jo absolutt ingenting ned. Det var ganske var greit med folk i førsten, og så roet det seg veldig ned. Men jeg er så varm i ansiktet. Vi har sittet og filmet 2 videoer, og da har vi liksom på flombelysning her, så da blir det litt varmt. Så jeg merker at jeg er skikkelig rød i kinna. Og så har jeg selvfølgelig da swatch fra en leppestift jeg har kjøpt meg, som absolutt ikke vil gå av. Men det gjør ikke noe. Men nå skal jeg få redigert videoen som skal ut i morgen. Det er reviewen av julekalenderen vi har hatt i år. Og så tenkte jeg at jeg skulle slappe av litt grann før man tar oss og vurderer å gå og legge seg, kanskje. Var du fornøyd med å få sett kjæresten litt i dag? Det var jo det. Det var koselig, det. Gjorde ikke noe. Nei. Nei. Nå hadde jeg jo ikke sett den siden i går. Nei, så herregud. Det er jo en halv levert. Ja, nei, men det var koselig det. Jeg sitter her med panda-bildet jeg fikk av Guro Petter til jul ved siden av meg. Jeg har bare, altså det skal jo ikke stå her på spisebordet. Men jeg må få rydda på rommet mitt før jeg tar det inn der. For jeg vet ikke hvor jeg skal ha det, for å være ærlig. Og det er litt sånn at jeg er litt fristet til å ha det i stua, for da ser jeg det oftere. Det er litt sånn dumt å bare pakke det bort, så ikke jeg ser det. Ikke pakke det bort da, men ha det stående på rommet mitt. For da ser jeg det ikke. Jeg merker også det at for nå trengte vi egentlig mer dusjsåpe i dusjen, men jeg nekter å bruke den her. Den skal spares. På Eurocash i dag så kjøpte jeg og Pia fiskefond, fordi vi har... Vi skal nå begynne å eksperimentere, for vi skal komme opp med vår egen oppskrift for fiskesuppe. Og da tenkte vi at vi trengte litt fiskefond, heter det. Så hold øynene åpne for en Guro og Pia laget fiskesuppe. Så det skal vi ordne med. Så kjøpte vi litt forskjellige tortilla. Vi kjøpte de her, men så kjøpte også Pia... Noen nye som vi ikke har smakt på, som er super soft whole wheat, altså fullkorns tortilla, som er bakt på surdeig. Og vi fikk jo, eller ja, Tia fikk jo sånn quesadilla jern til jul, det fikk jo jeg og Petter også, men det står hos Petter. Men vi har jo det Pia sitt her hjemme, så vi tenkte vi skulle lage det en dag, så man skal ikke se borti fra at det blir video på det heller. Jeg kjøpte også Harris Buffalo Blue Cheese
Ostepopp. Den her hadde jeg og Petter hjemme før jul en gang, og den var veldig god. Den er ganske sterk, pluss at den smaker veldig li, faktisk. Veldig sånn buffalo wings type ting. Men Petter lagde en sånn blåmuggost-dipp som vi hadde ved siden av, og da var det som å sitte og spise buffalo wings med dipp, liksom. Nå sier jeg natta, fordi nå er jeg skikkelig trøtt. Jeg skal opp tidlig på jobb i morgen. Så det er på tide å finne senga. Ikke det at jeg har mistet den, jeg vet akkurat hvor han står. Så da sier vi natta fra stua igjen. Vi håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere har kost dere med å følge oss på shopping på Tøkfors. Tror jeg det heter. Shoppingcenter, det var veldig koselig å handle litt sammen med mamma før Pia skulle jobbe litt. Og jeg dro til svigers for noen timer og hadde det veldig koselig der. Sammen med Petter og søstra henne, så det var veldig koselig. Så da sier vi takk for i dag. Pia, si natta. Natta! Å ja, nei. En gang til. Så ses vi i morgen.